Ja, ja, nei, det rett og slett, det har gått bort I det I Longyearbyen. Om vi har blitt et sted snøball. Nei, det Svalsat, som bærestasjon, og tar masse sånt av hele øya, og registrerer is og sånt. Så det mye... Det veldig mange som går på 10 og 10.